beste heb ik eigenlijk scrubben voor scrubben. Ik kan slecht voor scrubben bijna. Har du ikke noe fotstøtte, det gjør det mye vanskeligere å rulle. Jeg har fotstøtte, men er det kanskje for langt fremme for deg? Ja, jeg har ikke noe. Ja, ok. Du sikker på at det dypt nok der, eller? Ikke helt, jeg får ta en litt sånn enkel en tatt. Det var veldig lett å rulle. Ja, var det, ja? Ja. Du var jo trøst. Oi. Steike. Ja. Respekt der, altså. Jeg tror faktisk hvis du legger deg på bakdekket, så skal jeg greie rullen. Såpass, ja.